Hallo, hallo, det er Nordix, jo. Og velkommen tilbake til Evil Genius 2. Det er veldig mange som er sultne her. Det er sånn helt ekstremt, faktisk. Det er nesten så jeg lurer på om dette her ikke er stort nok. Vi har 3, 4, 5, 6, 7, 8 ledige plasser her nå, så... vent litt. Hvorfor var det så mange som... Hæ? Og ble de plutselig mett nå? Ja, ok, greit. Da er ikke det noe problem. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 stykker som er sultne. Utifra... Jeg kan se... Hei! Her kommer det noe... Hvem er dette her? Dette er Smash. Level 2, faktisk. Oi, det... Oi! Har vi hatt en del hit og sånn med, kanskje? Oi, jeg bør kanskje fylle litt mer på det. Her har vi masse hit. Skal vi se hvor mye er det her? Det er 43 av 50, og her gjenstår det 6. Når den er ferdig, så er det veldig viktig at jeg fjerner hit med en eneste gang. Ok, interessant. Her kan jeg få ned hit. Jeg tror bare vi sender ut noen workers på det. Gjør vi ikke det? Eller bruker vi... Nei, vi har masse gull. Vi bruker en sånn. Men jeg trenger litt gull denne episoden her, for jeg har en liten... Hva skjer her? What's this? Maybe useful after all. Sometimes the nerd stuff is boring and Byzantine in complexities... Hæ? Hva er dette her for noe? Just hijacked one of your wireless research labs that you'd forgotten about. Get it back. What? Resolve threat? Hva er det som skjer? Oh my god, men nå begynner det å skje ting. Ting som jeg ikke vet hva er. Og her har vi hit. Og her har vi hun. Ok, vet du hva? Vi bruker den. Vi må få ned hit. Vi er nødt til det. Ok, ser det greit ut nå? Ja, det er litt hit her. Jeg glemte jo å se på hiten på den før jeg tok den her nå da. Ok, vi får ikke noe hit av den. Ok, jeg tror... Scheme has completed. Ja, jeg tror vi har kontroll. Jeg lurer på... Ja, hun reagerte ikke. Flott! Det er supert. Ok, så, hva er dette her? To snaffle a scientist, skal vi se. Det er vel Anvil det da, er det ikke det? Så da tar vi en sånn. For vi må fullføre denne her nå. Vi er veldig, veldig, veldig nær. Hvordan gikk det med det her level 2? De er ikke kommet seg inn, sant? Oi, sant. Sklei du? Var det glatt der? Ok, de er på vei inn her nå, men jeg tror kamera og sånn tar seg av det, og han bare henger på veggen der, så han kommer ingen vei. Eller hun? Er han? Hun? Han? Han er det. Men nå, hun da? Ja, hun havner inn i en bobla, så jeg tror vi har kontroll, og her kommer vakterne. Ok, supert. De kommer seg ikke inn. Det jeg har planer om i denne episoden her, er å utvide litt. Når det gjelder den der, for å fikse litt i det, og utvide treningsrommet, sånn at det er gjort. Og det jeg tenker da, det er litt det som jeg snakket om i forrige episode, at jeg tror jeg vil kombinere det rommet og det rommet. For det er liksom på en måte samme funksjonene i deg, ikke sant? Så jeg har lyst til å prøve å kombinere. Jeg har ikke gjort det før, så det kan bli litt interessant. Så det betyr at hvis vi utvider det rommet, hvor stort trenger vi egentlig? Jeg tror ikke vi trenger noe større enn der til, kanskje. Sånn. Og så tar vi da... hva heter det rommet der, da? Det er vel... hva legger jeg det nå igjen? Det er den, ja. Stuff room. Ok. Og så tar vi da resten her som et stuff room. Det tror jeg kan fungere ganske bra. Confirm all. Og så bare bygger de det, så kan vi se litt mer på hvordan vi vil flytte på ting og sånne ting som det. Ok, flott. Nydelig. Og så har vi denne her Raid the Facility on the World Stage. Og den er jo... Hvor var det den var? Var det den der? Nei, den var det. Men så er han der i veien, og han driver og følger med han. Han driver og følger med han, for jeg holder på med den stemmer det. Men den er snart ferdig. Så da må vi sikkert ta Resolve Threat, eller et eller annet sånt, tenker jeg. Den er uansett ferdig om 50 sekunder. Ok, 3, 2, 1, og der var den ferdig. Ok, og så er vi 110% nødt til å få ned hit her ganske kjapt. Vi tar den, og da synker den. Ok, nydelig. Ok, hva er dette her da? Det er... Ok, Resolve Threat. Fortek, 90% og 100%. Og så må vi ta Resolve Threat. What? Minion type locked? What? Er det en minion type jeg ikke har? Åh, hjelp.
Ok, vi kommer til å få besøk av Blue Saint ganske snart, faktisk. Oi, det var dumt det. Det var dumt det. Ok, vi har plutselig litt lite peng, så jeg tror det er på tide å få inn litt. Vi tar den. Og så vil jeg gjerne ha en sånn 50 000. Hvor kan jeg finne det? Ok. Ok, nå kommer han. Vi skal uansett ta denne her. Oi, vi mangler technicians. Ok, vet dere hva? Vi er nødt til å gjøre litt endringer når det gjelder antall minions og sånn med. For det jeg også har kommet frem til er at vi trenger faktisk Marvelay. Vi har for lite valets. Og det var noen som hadde skrevet i kommentarer nå, faktisk. Og se her! Vi kommer med en scientist. Ja, du kan... hva skal du gjøre? Vet du hva du skal gjøre? Du skal gå inn her, du, Maximilian. Og så skal du kjøre denne her work harder-tingen din. Sånn at vi faktisk gjør research fortere. Hvorfor alle dager har jeg ikke tenkt på det før? Det er jo litt logisk. Så vi gjør sånn, og work harder. Sånn. Haha, her kommer han. Der er 1, 2, 3, 4, 5 stykk med han. Høysen. Ok, har vi vakter på plass? Hvor er vakteren som skal stå her? Vi trenger vakter. Åh, nei. Nå blir det show. Nå blir det show. Men, før de kom opp, så må vi se litt her. For hvis vi går inn på science og technicians, vi har alt for lite technicians. Hvis vi tar den opp til 8, og så er det valet. Vi har 8 stykker, altså. Ok, hvis vi setter den ganske høyt, tror jeg. For det jeg ser for meg, det er at hver gang vi gjør noen litt sånn avanserte schemes nå, så forsvinner det jo en del valet. Og vi trenger jo valets i kasinoet hele tiden, så jeg tror vi øker den til 12. Ja, vi øker den til 12. Jeg tror det stemmer veldig bra. Åh, se her, vet du. Haha! Nice! Ok, den der skal flyttes. Den flytter vi... Skal vi se, jeg må stå rett med den andre. Så der, og så flytter vi den bort der. Sånn. Yes, confirm all. Og så er vi nødt til å fikse ting og ting her. Men, her kommer de, vet du. Og så er det ringen på kamera. Hvor er han? Å, her kommer du. Ok, nå må du følge med. Nå må du følge med på skjermen der, for da dukker opp noen her nå ganske snart. Så vi må stoppe. Ok, jeg lurer litt på om vi skal prøve å kidnappe en av deg. Oi, det var ikke så lurt når stakkars Jutta var her ute da, for nå... Ja, der var det ikke mer Jutta. Hun er borte vekk, hun faktisk. Å nei. Å, wow, de klær seg ut som oss, men... Altså, hallo, de har jo sånne sekker jo. Vil kamera kjenne de igjen nå? Jeg håper det. Nei. Oh my god. Hallo. Kommer det vakter? Nei, hallo. Sånn. Kommer de nå? Oh god, vi har et problem. Det her har jo kamuflert seg skikkelig da. Kan dere gå ut av kamuflasjen? Det hadde vært veldig greit. Åh nei, nå forsvinner strømmen min. Hvis de kommer seg gjennom denne døra her da. Hvis russene sliter litt. Haha, vi har en sånn... Superdør. Dette her er høytalersystemet. Det er krise inne på strømrommet hvis noen kan ta seg av det. Det hadde vært veldig, veldig fint. Takk. Brann, takk. Å hjelpe meg. Alarm. Alarm. Og nå sliter vi veldig. Jeg må faktisk flytte strømmen min, jeg må ha strømmen min en annen plass. Dette her er faktisk krise. Vi åpner den døren sånn at hvem som helst kan gå inn der. Oh my god, hvor er vakterne hen? Sitter dere her? Hallo, hører dere ikke alarmen som går? Åh, help! Vi har et megaproblem. Windwalk. Vi trenger deg. Gamling. Og Flow. Oh my god. Har vi kontroll her inne nå? Noen må ta den. Kan jeg ikke gjøre noe med den her nå? Oh god. Ok, der har vi tatt han i hvert fall. Ok, good. Da må vi bare få ned det siste. Oi, sånn. Oi, det så veldig vondt ut, faktisk. A minion has caught fire. Det er ikke bra. Kan dere stoppe av de? Stopp han der nå. Få han inn i cella, for jeg vil finne ut hva han vet.
Kanskje det kan åpne en ny side story eller noe sånt, hvis vi klarer å få han inn og avhøre han. Aha! Nice! Godt jobba! Har vi flere igjen? Eller, ja, der en igjen inni der. Oh my god, dette jo stor kamp! Vi har fortsatt 105 minions da, så de gjorde faktisk ikke så veldig mye skade, foruten om det at alt brenner. Å nei, vi mister mye strøm og hjelpe meg. Kan dere fjerne den der? Det hadde vært veldig, veldig greit. Kan noen ta den? Hvordan kan jeg ta den? Oi, det var for knapp. Du, kan du ta den? I am old. I am old? Ok, hvordan tar jeg den? Ok, vi tar over lammen. Har vi slukket flammene? Vi har slukket flammene. Ok, flott. Kan noen ta seg av den? Oh, destroy, sånn var det, ja. Oh my god. Oi, confirm all? Ja, ok, bli kvitt den før alt flammer opp igjen. Å nei, vi har ikke strøm. Hvordan ser det ut her nå? Det er noen som har kommet seg inn. Har de noe info? Suspicious, ikke suspicious, ikke suspicious, ikke suspicious, ikke suspicious. Ok, de kommer seg ikke inn her. Det er helt håpløst for dem. Jeg tenker det. Ok, vi må fikse her enda med. Det var ikke dette som var planen i episoden her, men sånn ble det, tydeligvis. Vi setter strøm der, vi setter strøm der. Jeg tror faktisk om vi setter strøm her, gjør vi ikke det? Jo da, vi setter strøm der også, og så setter vi strøm der. Og så hvis vi setter en der, og... Ja da, dette blir bra, så setter vi en der, og en der. Sånn, sånn, og sånn. Confirm all. Det ble veldig dyrt. Minus 121 strøm, ja. Flott. Men ja. Whoops. Ok, vi begynner å få generatorer på plass her nå. Jeg tror vi har kontroll igjen. Å, hjelpe meg. De der er farlige, altså. Veldig farlige. Men en positiv ting, da, er jo det at... Nå fikk vi rydda vekk alt av de der gamle generatorene, for jeg hadde bare sånn gamle generatorer her, tror jeg. Og en annen ting er det at vi mistet ikke så veldig mange nå. Så dette her var egentlig en bra ting, for nå fikk vi testa litt her. Vent litt. Har dere enda ikke fått han inn i SL-a? Ok, han er på vei nå, ja. Flott. Ok. Så, tilbake til det vi holder på med. Denne her skal altså flyttes. Den skal flyttes inn her. Og jeg tror bare vi trenger en nå til å begynne med, så vi setter den der. Og så hadde vi vel noen planter og sånne. Ja, de har jo fine stoler og sånne ting. Og så inn med den lampen, den kan vi ha her inne. Kanskje bare skulle ha dekorert etterpå, faktisk. Bare selt dette her, men det er den som vi flytter det inn der. Der. Confirm all. Ok. Da kan jeg endelig ta og fylle dette her igjen med dirt. Og så blir det korridor, room type, og så vegg der. Confirm all. Sånn, jeg tror jeg gjorde det rett. Så, nå er det jo masse skader her, så jeg tror kanskje det betyr da at det er på tide å utvide det rommet her også. Jeg sa det ble utvidelse av denne episoden her. Det var det ikke tvil om. Vi har 99 strøm å gå på. Oh my god, nå har vi mye strøm. Oi, oi, oi. Ok, så hvis vi setter den... Ja, vi setter den der, snur den, setter den der, og... Ja, not enough gold? Oi da. Ok, vi må ha mer schemes i gang. Nå... Åh, vi glemmer jo helt hit. Hit, masse hit! Oi, jeg hadde egentlig ikke råd til det, men... Ups! Ok, vi... Åh, her er det hit. Vi er nødt til å sende ut workers, faktisk. Og her er det hit. Oh my god, hva er det som foregår? Dette skjer for mye. Og her er det masse hit. Hva i alle dager? Jeg har ikke råd til noe som helst nå. Ok, panikk. Panikk, faktisk. Ok. 10.000. Er det en til her så jeg kan få 50.000? Nei, ikke den. Nei, her da. Er det en 50.000? 20.000. Jeg vet det var noen som skrev noe i kommentarene om at det var bare noen regioner i verden som hadde sånn 50.000 og sånn. Jeg tenkte kanskje jeg kunne prøve å finne ut hva lag det er, faktisk. Her er det 50.000, så Sør-Amerika ser ut til å ha sånn 50.000 og sånn, men saken er at jeg trenger egentlig den nå. Så da blir det jo litt dumt å bruke, hvor lang tid? 35 minutter på den? Jeg vet ikke hva, vi er bare nødt til det, for vi trenger pengene. Jeg har faktisk ikke noe annet valg her nå. Vi trenger, jeg tror faktisk det holder. Jeg tror ikke det er noe vits å overdrive her nå egentlig. Vi tar en sånn på 10.000.
For da skal jo vi få inn 110.000 da. Så det er jo ganske mye. Mer 4%. Oh my god, hvordan ser velv ut nå da? Det er vel helt dumt. Hoi. Whoops. Dette er høytalersystemet. Jeg vil bare si fra at velvet er nesten tomt. Takk. Å, er du ferdig, du, Maximilian? Er det... Å ja, du trenger en pause, ja. Ok. Det er greit. Bare, Maximilian... hvor er du? Der er jeg. Bare ikke se inne på velvet akkurat nå, for det er litt rot der inne. Det er så mye gull, skjønner du, så det vi holder på å rydde der inne så vi får plass til alt. Oi, nå er det mange som skal ut i verden. Veldig mange som skal ut i verden. Kanskje jeg har... ja da, her vet du, 5000. Hei, litt peng. Å, vi har ikke sånn... Den forsvinner hver gang, den der, altså. Vi har ikke sånn til å brenne... Vet du hva? Hæ? Hvorfor snutte han seg? Sånn. Vi skal faktisk ha to av dem med. Så går det fort. Ok, jeg har litt lite peng. Vi skal ikke ha to av dem med, faktisk. Vi skal faktisk ikke gjøre det. Ok, det er en ting som irriterer meg litt. Det er det at du skulle godt ha nå gjort sånn for å så trykke selv, men i stedet for så er jeg nødt til å høreklikke, og så må jeg trykke på items, og så må jeg trykke på den. Og så move. Nei, det kan ikke... Cancel, sånn. Kanskje det var det for jeg ikke kunne gjøre det. Jeg vet ikke. Hvem er det nå som stikker av? Du prøver å stikke av, du. Nei, vet du hva? Du kommer ingen vei, du nå. Du kommer ingen... Ikke kled deg ut. Ikke... What? Han bruker lilla røykgass for å skjule seg for kamera? Men det funker dårlig, for her kommer de. Her kommer vakter nå. Ok, flott. Oi! Herman, sorry. Ok, få han inn i SLA, for dette her er ikke bra. Ok, da får vi han i stolen der og får et avhør på han, sånn at vi muligens finner ut hvordan vi stopper han Blue Saint, for det begynner å bli litt irriterende nå. Forhåpentligvis finner vi ut av det. Jeg vet det er folk... Oi, sånn. Hva som skjer her, da? Ja, han klarer seg han. Men uansett, det er folk som skriver i kommentarene liksom litt hva jeg kan gjøre og sånn for å stoppe deg og deg og bla bla bla. Jeg gjorde på å ikke lese de kommentarene fullt ut, på grunn av jeg har ikke lyst til å spoile for mye. Dette er første playthroughen min av spillet, så jeg har lyst til å bare oppleve det litt selv da, for å si det sånn. Men jeg tar gjerne mot tips. Altså, det er jo noen som har sagt det at det er side stories for å stoppe det her i Crime Lords. Det er bare det at jeg har ikke lest så nøye at jeg vet hvordan jeg gjør det nå. Så vi må prøve å finne ut av det. Vent litt. Sa ikke vi at vi ville ha en vegg her? De har jo ikke gjort det. Nei, det blir dirt, ja. Jeg er så dum. Jeg hadde jo bare lagt et lite innhykk, jeg. Det var jo ikke det vi skulle. Det vi skal er å utvide det rommet her. Det er det som er planen vår. Så hvis vi nå bare tar det helt bort, faktisk, så langt som vi kommer. Nothing of gold, ja. Oi da, vi sliter litt nå, altså. Ok, vet du hva, vi er bare nødt til å gjøre det. Confirm all. Vi har mer enn nok minions, så vi får bare sende flere ut i verden og få inn litt peng. Hey, vent, fikk dere ikke noe info ifra en karen her? What? Vi prøver det en gang til. Vi må avhøre han. Ok, vi har ikke Anvil Scientist, men vet du hva? Penger er viktigere nå, så jeg er bare nødt til å gå for den. Sånn. Use to brainwash prisoners. Keep your friends close and keep your enemies closer after a deep cleansing scrub of troublesome thoughts. Nice! Hvis det ikke funker å gjøre avhør på han karen der nå, så kan jeg prøve hjernevaske han. Det høres ut som en god plan, det faktisk. Ok, det er nesten som jeg vurderer om jeg må begynne å gjøre litt mer research på feller, faktisk. Skal vi se hva vi har med her. Poison darts. Stylish and deadly. This array of hidden darts will leave your enemies reeling. Be careful, though, because there is no antidote. Jeg har ikke råd. Vi må vente litt med research om meg nå. Oh my god, jeg har ikke råd til noe som helst. Ok, får du det til her? Funker det? Ja! Vi fikk en opportunity på world stage. Hva da for noe? Oi, whoops. Hva da for noe? Hvor da hen? Er det den? Nei, det er sånn invitasjon
Så hvor var det jeg fikk en opportunity nå? For jeg tenker det må jo være en opportunity i Sør-Amerika, for det er jo der han fra. Så, jeg kan ikke se noe nytt. Jeg lurer på om det bare var det at jeg fikk en invitasjon, muligens. Åh, vi skulle klart å fange han, vet du. Det hadde vært veldig, veldig bra det. Oi, da her har vi to zoner som åh nei, og det den zonen huet står inn i. Jeg tror det går greit. Jeg tror det går fint. Ok, vi må også avhøre den fangen her, hvis noen kan ta seg av det. Der kommer gamlingen, ja. Han var her inne, han, og holdt på med et eller annet. Han holder seg i det området her, han, altså, det jeg helt sikker på. Det synes jeg litt spesielt. Ok, her driver de helbrede seg, det bra. Du skal få en kopp kaffe etterpå, det helt greit. Og så kan vi endelig begynne å rydde litt her inne. Så, hvis vi tar valet-treningen inn til den veggen her. Vi gjør sånn, og sånn. Der har vi det. Og så kan vi ta scientists og sånne ting her i midten. Cirka sånn som det. Og så tror jeg vi tar en ekstra, som har tre stykker av deg. Ellers så ser det ganske bra ut dette her nå. Faktisk så skal vi sette det litt lengre den veien. Sånn. For da kan vi flytte den sånn. Og dette blir bra. Dette blir faktisk nydelig. Da gjør vi sånn. En til bort. Sånn. Og så hiver vi inn to. Åh, jeg bruker mye penger i dag. Jeg bruker mye penger i dag. Sånn. Men da vil jeg flytte den. Sånn. Hva er det? Er det scientist? Ja, det er scientist det. Ja, men da tar vi cancel på den, og så flytter vi den her. Haha! Nice. Penger spart. Det liker vi. Ok, og så må vi inn med litt sånn air fresheners, sånn at det blir litt triveligere her inne. Åh, jeg har plass til en til for guards her da. Ja, vet du hva, vi kjøper en til for guards, så er det gjort. Sånn, og så kjører vi den inn i hjørnet der, sånn. Og så trenger vi noe her, så setter det går ikke, det får jeg ikke lov til, det får jeg heller ikke lov til. Men vi får en der. Og så kan vi ta en inn til veggen her, sånn. Det bør være bra nok. Og så kan vi sikkert rive inn litt benker og sånn etter hvert, men først vil jeg bare at de skal flytte på alt og få alt på plass sånn som det skal være. Ok, hvordan er det her nå? Jeg må bare følge litt med her, og vi har en del hit og sånn. Ok, jeg har fått litt hit og sånn ned her nå, og pengene begynner å komme inn igjen. Dette er meget, meget bra. Jeg tror vi sender ut en tropp til med tre workers for å hente 10.000, og det blir de siste pengene jeg henter for nå. Oi, hva som skjer her da? Her kommer det. Vi har 10 igjen, og heat remaining 29. Oi, her kommer det ikke til å gå bra, faktisk. Ok, men det var dagens episode det, folkens. Jeg lurer på om denne episoden her kanskje blir litt kortere enn de andre episoderne, og det er rett og slett på grunn av at jeg har det litt grann travelt i dag. Men vi fikk gjort det jeg ville gjøre. Jeg ville utvide den, jeg ville utvide bitt litt her, og jeg har fått fikse litt opp i dette her. Vi skal dekorere litt sånn noe her da. Pluss at vi fikk litt bonus, og det var jo det at vi fikk veldig mye strøm her inne nå, så det er jo en fin ting. Det ser litt fælt ut å oppsette her, skal jeg være helt ærlig på det. Men jeg tror vi skal flytte strømmen, jeg. Det er veldig dumt å ha strømmen her så de kommer inn, faktisk. Så kanskje vi skal vurdere trapper og ned til en annen etasje. For da kan man ha masse feller og sånn langs veggene og sånn. Liksom på veien ned til den andre etasjen. Uansett, du må trykke like. Tusen hjertelig takk for det. Har du lyst til å abonnere, så er det selvfølgelig helt gratis. Så trykker du på bjeller, så får du en sånn pling på telefonen din når jeg legger ut en ny video og sånn. Og det er jo litt gøy. Vi ses, folkens. Ta-ta! Og feil litt, vent.